herboven er sikker spant til forspant på stolryggen og bordet i loddrett posisjon. Store elektroniske enheter skal nå legges vekk, samt remningsvarer fri håndbagasje inntil skiltet med setebeltet er slukket. Vær forsiktig når du åpner bagasjehyllen slik at ingen bagasje får deg ut. Før du går ut av flyet, ber vi deg ta en siste sjekk slik at du ikke glemmer noe ombord. Vær oppmerksom på nivåforskjellen mellom flyet og broen når du går av. Røyking er først tillatt i oppmerkede røykeområder. Vi håper du har hatt en hyggelig tur sammen med oss i SAS og Star Alliance. Til vi ses neste gang, sier vi på SAS tusen takk og ønsker deg en fin dag. Welcome to Oslo. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened, keep your seat back and table upright, large electronic devices stowed, and escape routes free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure that you do not leave any belongings behind. When disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope that you have enjoyed this flight with SAS and Star Alliance. Until next time, and from all of us at SAS, thank you and have a good day. We also have some gate information for those of you who have connecting flights. If you're traveling to Stavanger, your gate will be A4, Alpha 4. If you're traveling to Haugesund, your gate will be C5, Charlie 5. If you're traveling to Tromsø, your gate will be A2, Alpha 2. And if you're connecting to Bodø, your gate will be B1, Bravo 1.